den konteineren. Så nå skal Fritz og jeg, vi skal se til at alt kommer med da, til Splashkampen. Det er jo nå til neste uke allerede. Det gleder vi oss til. Den rampa må med for ellers og for Fritz når han plutselig finner på det at han får noe sånn der sukkerfall eller et eller annet sånt nå. Så må han opp i en rullestol. Da må vi passe på at vi får med han over terskler og opp trapper. Her har jeg hjerte skumparti. Og så er det fotball på hver sanda før du går inn i hytten, ikke sant? Det er veldig viktig at Fritz får en egen. Han er som regel en rosa. Fordi at han har så veldig slitet med sånn fotsopp og råte, rett og slett. Tar av de skoene får nesten ikke av for den grunnfasten der, man. Bert en del hos doktoren, og han sier at det er ikke noe å gjøre av det. At det må smøre med sånn spenol og sånt nå. Er du flink til det da? Er ikke det? Så Fritz, nå skal vi begynne med pallekarm. Pallekarm inn! Der nede, på hovedet? Ja. Jo, det er Natalia? Ja, det stemmer. Ja, oi! Det blir deilig da! Da er det laget med kjærlighet, det vi tror! Absolutt! Ja! Wow! Den var åpen! Smaker det litt og hjelper dere å spise opp, for det kan jo gå på dato og sånn. Det skal kaffe til, det må vi frivillig ha, ikke sant, Evrin? Så vi må ha litt kaffe for å holde motoren i gang. Wow! Så her er det godteri, eller? Nei, det er oi, med flat Norge på, ha? Se med farver og colors, ha? Har du hørt den? I can sing a rainbow, sing a rainbow, sing a rainbow too. Den er fin, ja. Sett deg den her. Himmel, himmel, sier jeg. Så går du. Det er kjempebra det, jenter. Er den himmel? Hei, hei! Hei, er ikke Tøffen? Det er som er på tur. Tøffen! Er ikke? Jukken! Er du klare for camp nå? Nå er jeg klare. Nå har vi vært nede i denne containeren. Oh. Ja. Så har vi sett at alt er på plass da. Ja, og det var det. Ikke enda. Ikke helt enda. Dere har mye jobb igjen, og det skal vi hjelpe til med. Fordi at dere klarer jo ikke alt uten oss to. Nei, det er klart. Vi trenger litt hjelp. Uten de frivillige og krue. Er det flere i krue, eller ikke? Men det er bare Fritz og meg. Ja da, vi er en hel gjeng som kommer på søndag, vet du. Er det en gjeng, ja? Skal vi ned og rigge til? Ja, får vi se da om vi får noe kustus på dem. Allerede til søndag, så drar krue. Ja, da er det gjeng. Og sekretariatet. Og sekretariatet. Ja, så kommer deltakerne allerede mandag, Fritz. Det blir jo spennende, altså. Så nå går vi. Hallo, Tale! Hei! Wow, har du begynt å snekke den? Tøft da! Du vet hva, er noen sånne morsomme kollegaer her som pønter opp pulten min innimellom? Holder fingrene fatt i dette tallet sitt. Men er alt i rute da, følger dere? Er det det, Flint? Er jo ikke det! Er jo ikke i rute, vi må jobbe helt frem til vi drar. Og først når vi er på kampen, så er det i rute. Ja. Sånn er det, bestandig. Bestandig er det sånn, Tale. Er jo det? Nei, veldig fine de her, da. Oi, det var en buse, Fritz. Så går du ut, du tror ikke det kan du gjøre på do eller privaten. Kjenner omgivelsen, altså, med sånn buse. Nei, det synes jeg blir kvalmt, da. Ja, det er det, altså. Hvor pleier du han nå? Fritz! Går du ut, og så blir det pleier. Sånn, hører du. Fikk vi beskjed om at den skulle ikke inn der allikevel. Så det er sånn til Fritz. Og Fritz han sa det. Skulle ikke det, jeg sa nei. Joakim kom til å si nei.